årets låt på nrk.no stemt Alan Walker, Aura og Tomine Harket for Dark Side. Astrid S for Emotion. Ina Wroldsen for Strongest. K391 featuring Alan Walker, Julie Bergan og Sungri for Ignite. Kygo og Miguel for Remind Me To Forget. Mats Hansen for Sommerkroppen. Ruben for Walls. Sib og Dagny for Drink About. Sigrid for Strangers. Sondre Justad for Ikke som de andre. Til å dele ut prisen Årets Spellemann tar vel imot fjorårets Spellemann, Astrid S. Det troféet her har jeg nå hatt i et år. Det har stått i stua mi. Og jeg tror det å vinne denne prisen i fjor, det vil jeg huske for resten av livet mitt. Jeg er veldig, veldig stolt over å ha hatt den prisen her. Og nå gleder jeg meg veldig til å gi den ut til neste artist. Det er en artist som har vært ekstra synlig og aktiv i musikkåret 2018. Og her er juryens begrunnelse og vinneren. Årets Spellemann er for veteran å regne innen sin sjanger, til tross for sin unge alder. Dette er en artist som har samarbeidet med de største internasjonale stjernene og spilt for fulle hus i hele verden. Vedkommende har blitt streamet over 2 milliarder ganger. Årets Spellemann er en av de mest kjente artistene vi har, samtidig en av de minst synlige. Det er som oftest på rygglogoen eller ansiktsmaska vi kjenner ham igjen. Årets Spellemann, det er Alan Walker! Wow. Ok, nå ble jeg så sinnssykt nervøs. Ok, først og fremst, tusen takk. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal få sagt alt jeg ønsker å si det, på så kort tid som jeg har fått det. Men jeg skal prøve mitt aller beste. De siste 4 årene, de siste 4 årene har vært helt sinnssykt surrealistiske. Og noen ganger så spør meg noe om meg da. Hvordan det er å beskrive alt som har foregått da. Og det er helt umulig. Alt føles ut som en drøm. Og bare det går for gode. Bare det å gå fra gutterommet til å spille fra noen av de minste til de største musikkfestivalene og spre glede gjennom et felles globalt språk som vi alle kjenner til, som er musikk. Og derfor så ønsker jeg å gi en stor takk til min manager som står her oppe, Gunnar Greve. Han er ikke bare min manager, min beste venn, min kompis, min businesspartner. Og videre så ønsker jeg å takke mitt management og plateselskap mer. Uten en utrolig dyktig manager og plateselskap, management, så hadde jeg aldri vært her hvor jeg er i dag. Så stor tusen takk.
Jeg har også lyst til å rette en veldig spesiell takk til Jesper, Anders og Fredrik og alle de andre som jeg har samarbeidet med for å lage de låtene vi har sluppet her til verden nå den siste tiden. Og jeg skulle gjerne ønske at jeg kan fortsette denne reisen, denne opplevelsen vi har skapt. Og dette universet vi har skapt sammen, det har vært helt magisk. Og jeg vil også uttrykke min takknemlighet overfor alle vokalistene og alle artistene som har bidratt og deltatt på mine låter. Og i denne sammenhengen vil jeg spesielt takke Iselin Solheim, Julie Bergan, Tomine Harke, Emilie Hallow, Isak og Jesper Borgen. Sammen så har vi vist at man kan lage internasjonale hitlåter med norske vokalister. Og jeg vil også gjerne takke Sony Music Sverige, Mark Dennis og hele hans team, og samtidig takke Sony-teamet her i Norge. Dere gjør en fantastisk jobb, og jeg er ydmyk, evig takknemlig for denne innsatsen og den prioriteten jeg får av dere internasjonalt. Og de som også fortjener en takk, det er musikkjournalister og kritikere, så både slakter og roser låtene mine. Kritikk på godt og vondt er en viktig del for meg, for min karriere i denne musikkbransjen. Og før jeg avslutter, så må jeg takke de som er aller viktigst for meg, og de som står meg aller nærmest. Så kjære mamma og pappa, Vivi, Camilla, Andreas og hele storfamilien min. Takk for at dere er verdens beste støttespillere, og at dere har nærmest grenseløs tålmodighet, og at dere holder roen i galskapen vi sammen opplever. Og helt til slutt så ønsker jeg å takke Spellemannskomiteen, og de aller viktigste, hver eneste walker der ute som lytter, og hver eneste fan der ute som lytter på musikken min. Og det er en ting som er 100% sikkert, og det er at uten dere så er det ingenting av dette vært mulig. Tusen takk.